alt sammen, da skal jeg ha en ny video med første inntrykk. Og da har jeg noen små sampel, som jeg aldri har sett oppi her, så jeg husker det. Jeg kan bare si noe om Bjørn, for jeg har funnet hva de skal skrive. Ok, første er jo den der Daily Essential Sensitive Day Cream. Skal vi se, hva står det på denne? Jeg skrev ned på mobil hva det står på nettet om denne. Den er pleiende formel med laksekstrakt, SP 15 og druekjerneolje. Arbeider aktivt med å redusere de tre vanlige tegnene på sensitiv hud, rødhet, en stram følelse i huden og tørrhet. Den er helt uten parfyme, fargestoffer og parabener. Ok, nå vet vi om den, så jeg kunne den fungerer. Og så foundation jeg skal prøve i dag, det er denne som er Loyal Infallible Matte Foundation, som jeg har veldig masse bra om. Dette er Loyal Infallible Matte Foundation, skaper et matt og naturlig resultat med glansfri glød, den er 24 timer holdbar, god dekkemne som matter og jevner ut hudtonen. Og den passer spesielt godt for livet normalt kombinert hud, og jeg har veldig olje til tørr til, ja. Som en blanding hus, men jeg har mest olje der, så ser man den utover dagen. Og så den siste som jeg skal ta om kvelden. Dette er et serum fra Vichy. Et serum som gjennom hudens overflate blir snort i naturlige hudtunner. Serumet skal vedlikeholde kontusen utseende på og til og med stresset hud. Hud som er utsatt for soleksponering og hud som er påvirket ubalanse. Ubalanserte hjert. Vichy sikrer hudens skjønnhet gjennom sunnhet. Vichys unikhet er kildevann fra Lukas. Kilden i Vichy, kombinert med aktive ingredienser. Vichy har fått fokus på effektivitet og toleranse. Produkter tilfører huden optimal sunnhet og pleie. Det er de sampene jeg skal bruke i dag. Og da kan jeg først begynne med å få gjøre huden min ren, sånn at den er klar for alle produktene. Og denne har jeg brukt før, den er kjempegod, synes jeg. Jeg tror det er alkohol gjør at den er så sterk. Men den lukter ikke alkohol i hvert fall, heldigvis. Det blir alltid bare litt sånn produkter etter når du har lagt deg, og så bare... Ja, det er alltid lurt å både vaske seg om morgenen og vel, se her. Det er alltid noe som bygger seg opp en kveld. I hvert fall lurt å vaske seg om morgenen. Og denne jeg elsker veldig godt, fordi den lukter som kukkumi. Og så balanserer den ut huden, sånn at den ikke blir for tørr. Så det er egentlig en veldig bra kombinasjon. Og se, da er alt vekke. Da kan jeg begynne med å ta på dagkremmen. Ja. Den er veldig vannete. Men ikke for vanlig at det bare er skvetten at det renner ned. Det er sånn veldig bra. Og så er det kjempebra at en SPF, da slipper jeg å ta sånn ekstra SPF etterpå. Jeg skulle ønske egentlig alle hudkremer hadde SPF, så slett. Men egentlig en helt vanlig solkrem er det som egentlig er viktig på grunn av når du har hud. Hudkremer som gjør både med SPF og sånn. Det kan hende at de utlater måneder innen grensene, så er det veldig, veldig viktig for enten solkrem eller for den andre delen de skal gjøre. Så det var et alvorlig. Sånn, da får den ut da. Nei, det går ikke. Og så bare få det ut.
merker jo både til halsen. Jeg har ikke vært så veldig nøye på halsen før, men jeg graderer nå. Han er veldig... veldig body lotion-aktig. Bare trekke inn. Jeg kjenner at det tar tid før den går inn. Men det tar ikke så lang tid heller. Jeg tror man bare bevarer aktiviteten. Ok, nå er den i hvert fall ikke så veldig, veldig takkete. Så nå bare sier vi begynner å ta på foundation. Og da tenkte jeg, siden jeg så mange av make-up-gurer jeg pleier seg på YouTube, at jeg bruker denne til å bare tappe det inn. Så tenkte jeg kanskje jeg skulle bruke det. Så ser jeg hvordan det fungerer. For jeg har enda ikke funnet hvordan jeg skal bruke fullstendig sånn. Jeg vet ikke om jeg kan bruke den her til kontøring. Fordi det er ikke den skal være til, men... kanskje jeg kan bruke den multi-purpose. Du kan til flere ting enn bare en ting. Og dette, denne sample-greier er i sand, så jeg har egentlig to sånne sample-greier som bare... skal vi se om jeg får opp. Analyser huden min, ja. Nå skal jeg bare få toppene inn, sånn som den gjør. At jeg buffer den inn. For egentlig pleier jeg bare å buffer den inn først og så, men det er egentlig ikke veldig lurt. Men en veldig god dekker nå. Vi ser om den er matt av huden min. Det var ikke så mye produkt i denne lille sammenhengen. Men jeg synes at denne bossen har fått en god foundation. Jeg tror ikke det er vant til å ha en foundation, for når jeg bruker en lukke borte, så blir det en sånn her, og sånn at de blir for tykke, sånn at de bare lager maling over. Sånn, det tror jeg har dekket alt. Ta den her igjen. Sånn er åpenbart lys farge. Altså, jeg har den i en, og det er rimmel, men jeg tror det er litt kroppen. Den blir for lys etter det. Ja, men nå... sånn, ja. Men i hvert fall, nå er han... buffet inn, nei, presset inn litt sånn, og nå bare buffet den inn, sånn.
just admit it. See, I gave you faith, turned your doubt into hope. Den veldig... virker veldig matt på vis. Men det er ikke så veldig... Eller han er dekkende, for du ser ikke... Han er ikke fullt dekkende som den andre, den matte museet fra Maybelline. For du ser her, her kan jeg se fremdeles litt av... Jeg vet ikke om du kan se på kameraen min, for du kan se... Jeg kan se i hvert fall at jeg har fremdeles litt av det arret. Så... Det er fremdeles litt. Men han er veldig... Han er sånn pudderaktig finish. Men ja, han er alt for lys for meg. Jeg håper han oksiderer så mye som jeg merker. Men ser du, det pleier å være litt sånn kakete. Som jeg... Ok, jeg bruker ikke så, så mye. Men hvis jeg pleier å se veldig mye kakete, så bare tar jeg og sprayer det. Egentlig pleier jeg å spraye om dette, men... Jeg har litt sånn mer vitamin E fra Biotem. Jeg har blandet med en sånn at fordi... Men det er alt for sterk parfym igjen. Ja. Får vi se om det blir bedre. Ok, og så på at jeg tenkte jeg skulle bruke denne litt. På grunn av at den ikke funker i dag, så skal jeg bare gi den bort til en venn. Fordi jeg kommer ikke til å bruke den. Det er sånn... Illuminator. Luminous Pearly Makeup Base. Ja. Det skal liksom være sånn highlight-aktig. Sånn. Ikke skal bruke den igjen. Den fungerer ikke så bra, nei. Eller, jeg vet ikke om du kan se det, men jeg får... Nei, den her kommer til å gi vekk. Ok, og så tar jeg denne bronzeren min. Sånn at jeg skal varme opp fjesene. Det er så mye lysere hud. Jeg gir denne veldig mye på purpose, for om jeg kan bruke den der vi har. Men bare for å se på utsiden av hjelpen, det er bare å ha det inn. Ok. Så da sier vi at det er litt varmet opp. Og så tenkte jeg bare skulle ta inn en vanlig, eller ikke vanlig, men en enkel make-up med bare, ikke noe eyeliner, ingenting, for det er virkelig for vår som er bare. Så da bare tar jeg, Color Tattoo 24 Hours, Maybelline On & On Bones. Jeg synes det er veldig, veldig bra. Den er kjempebra. Men akkurat den bare liker den. Men det er mye bedre at du tar med fingertuppene, for da blir varme det opp til dette. Men jeg har fått denne lange nærmere, sånn at du blir det rett i nærmere min, for det vil jeg ikke ha. Du får på en måte sånn definert sånn, uten at det blir akkurat mye for deg. Sånn. Det viser at det er litt fint, men det går også uten. Så det var den. Jeg vet ikke om du ser veldig mye, men jeg synes den er akkurat fin som jeg synes bare... Den er bare så fin. Jeg skal prøve å bruke opp veldig, veldig mye vann, sånn at
For du ser nå jeg kun her på henne. Men jeg bare har fremdeles litt igjen. Jeg har ikke tenkt å rive meg litt henne. Men da er jeg hjemme, så jeg hører ikke om jeg skal kjøre. Jeg skal få meg en ny bransje, eller ikke? Ja. Jeg hadde egentlig tenkt å bruke en blush da, men jeg vet ikke om jeg skal bruke det. Skal jeg? Ja, jeg kan gjøre det. Jeg er ikke så veldig god med blush, men jeg får ha denne blushen som er veldig fin. Den er veldig sånn, ikke så for mye. Og så her er denne Makeup Makeup Blush Blush 401, som mange sier. Så bare det. Men jeg skal ikke ta for mye heller, fordi det blir jo bare klovnefjes. Og jeg er veldig en som tar veldig, veldig mye på, så bare... Altså, denne kan faktisk gå til veldig kontur, fordi akkurat der, liksom... Altså, nå er jeg akkurat der, så... Den er så fint. Det er noen steder han blir for mørk, og noen steder er for lyst. Jeg er ikke god med denne plasjonen. Da blir han her fin, og så blir han for mye og sånt. Absolutt det. Vi har ikke noe for det er lyst. Ja, ja. Det får se ut som jeg er klamme fisk på denne tiden. Det ser så forskjell, for der er det helt fin glød, og der er det bare... Ja, ja. Og det er bare... Videre. Move on. Så det er alltid med blush. Det ser så mye finere ut på denne tiden. Spar den til. Ja, ja. Jeg tror ikke det viser så mye, håper jeg. Men det er veldig fin blush da. Jeg synes det. Jeg nevnte ikke at det er blush da. Jeg tror det var denne Tease med 403 Rose Glow. Den er så fin. Bare jeg greier å få det ekte dose, så er den fin. Så den siden er om, den siden er veldig fin, og så den bare holdt den. Så det andre øyet. Jeg tror på om jeg skal ta og vlogge når jeg er i pool, eller om jeg bare skal ta bilder og så bare lage et innlegg. Jeg mener, det går jo an å ta litt vlogging. Og så kan jeg bare ta litt sånn voiceover på, og så sier jeg litt av de forskjellige aktivitetene jeg gjorde. Jeg skal gå til pool i sommer, en uke. Bare lurer på om jeg skal gjøre det eller ikke. Hva synes dere? Burde jeg gjøre det eller ikke? Jeg mener, jeg kan jo prøve sikkert på til da. Jeg kan prøve å gjøre begge to. Hvis det går. Men jeg kan bare... Jeg kan prøve å se, ta litt bilder i hvert fall. Og litt filming. Bilder bare sikkert til min filming, ja. Det er liksom noe vanskelig. Eller, ikke vanskelig, men... Det er sånn... Jeg må huske. Så må det være... Ikke bare... Og så prøver jeg, dette er Maybelline 906 Kaplum. Veldig mye Maybelline her, altså. Det var ikke meningen at jeg skulle bli mye Maybelline, men jeg prøver å bruke den opp. Så det kommer ut igjen, og så har jeg en ganske lik en, bare den andre er litt sånn... Jeg har et eller annet finish til den, bare den. Den er mye bedre, men... Jeg synes begge er bra, da. Men jeg bare prøver å bruke den plønnslegg jeg har til meg, altså. Jeg synes jeg har hatt den så lenge at jeg tenkte at jeg skulle bruke opp. Ja,
med appelys. Jeg ser at det er faktisk noen bonser. Egentlig så burde jeg bare sportpinnen med, fordi jeg har brukt den så mange ganger i forskjellige ting. Nei, det var jeg har alltid lyst til å prøve konturet her. Ja. Mm. Jeg har vel ikke mye å gjøre det. Ja. Vi får si at den der bronzeren er bra. Men jeg synes for meg at det er litt ganske oksidert og litt mørkere. Men ja, nå er klokken litt over 10. Så da bør jeg ha den i... Jeg kan ikke ha den i 24 timer, det er greier jeg ikke. Men jeg kan ha den i minst 10... Nei, jeg brukte jo en halv ti. Jeg kan ha den i... Altså, 10. Jeg kan ha 14 timer. Noe sånt. Men det greier ikke. Men, ja, da får vi se hvordan det går utover dagen. Kanskje jeg skal ta en sjekke for å se hvordan det fungerer, men jeg tror jeg bare tar sånn en kveld, så. Men vi får se. Men det ser bra ut nå da. Det er bare å ta ned litt på lys, synes jeg, etter for øyeblikket. Men ellers så går det helt fint. Så da snakkes vi. Nå har jeg hatt denne foundationen i 14 timer, som cirka. Og da har jeg sett at denne foundationen er veldig, veldig bra. Den har ikke blitt olje til hele tatt. Og så ser du også faktisk at denne blushen jeg har på meg, den er faktisk blitt mye, mye bedre. Du ser fremdeles at det ikke er litt mer på den ene siden enn den andre. Men han har blitt bedre, sånn at det ikke blir for tydelig og litt mer som blander inn i huden. Men ellers, og så ser du at maskaren min har gått ned her. Du kan se her. Det har gått ned her, så den var ikke så bra. Men ellers er faktisk veldig bra. Så kan du se at denne underskyggen er gått litt vekk. Men ellers er faktisk foundation alt i alt er veldig bra. Han har ikke gått vekk av noe. Eller, jeg kan se. Nå skal jeg ta denne. Jeg skal prøve å få bort opp, fordi det tar så mye tid. Så kan jeg bruke opp den andre torso toilet clean bedre. Men det får meg litt igjen. Men jeg får også se om det er fremdeles faktisk noe foundation, om det er bare sånn. Hvis det ikke er noe igjen her, så er det noe annet. Men ja, ok, det er noe igjen, så det... Men det betyr jeg for at det er noe der. Sånn, det var en. Men jeg skal gjøre litt grunnigere når jeg skal dusje, for jeg skal dusje nå. Så, men i hvert fall, nå er klokken. Den er... Jeg glemte sikkert om den er klokken i stedet, men... Der er jeg. Nå kan du se at den er 0. Så den har vært i sånn 14 timer, sånn mer eller mindre, cirka. Sånn, det er den. Men som sagt, jeg prøver ikke å gjøre det helt grønnlig nå, for nå skal jeg bare få det av.
sånn generelt. Jeg skal få det meste av plage dusjen. Det er sånn en dyp rensing. Ja. Sånn. Klar, og nå skal jeg ta serumet. Ok, sånn ser den ut. Den er veldig melkeaktig til å være serum. Vanligvis når jeg ble til serum, så ble jeg sånn veldig vannete. Veldig sånn liquid-aktig. Det er vannete. Sånn, veldig flytende, tenker jeg på. Dette er jo veldig krevete. Jeg kan ikke godt si så mye om denne på første greia, men den er veldig fortgivende. Tar litt tid å trekke seg inn i huden, men jeg har jo nettopp tatt den på da, men ja. Så jeg kan ikke si så mye om denne. Jeg håper du likte denne videoen, og da snakkes vi snart. Ha det!